tre Grotas! Jeg tror nemlig ikke han, at han hørte det riktig, jeg gamle far. Nei. Jeg tror det at dere må rope mye høyere. Ja, men da roper vi en gang til så høyt vi bare kan. En, to, tre. Grotas! Her kommer han. Grotas, Grotas, den beste traktoren som vi kjenner. Grotas, Grotas, han har mange gode venner. Grotas en traktor som kjører av seg selv, rundt omkring på gården fra morgen og til kveld. Han har egen motor, han har fire hjul. Grotas en liten traktor som kul. En traktor som kul. Grotas, Grotas, den beste traktor som vi kjenner. Grotas, Grotas, han har mange gode venner. Grotas en luring, han alltid med. Han har store øyne, sånn at han kan se. Rattet svinger dit hvor Grotas kjører hen. Nå han i farta, her kommer han igjen. Her kommer han igjen! Grotas, Grotas, den beste traktoren som vi kjenner. Grotas, Grotas, han har mange gode venner. Den beste traktoren som vi kjenner. Nå klapper de på deg, Grotas. Hei på deg. Hei på deg, ja. Har dere også lyst til å si hei på deg til Grotas? Ja, men da sier vi det samtidig, så blir det mye mer moro. En, to, tre. Hei på deg. Ja, det var fint. Ja, da kan vi fortsette. Ja da, nå har du hilst, Grotas. Du, det har kommet til postkortet. Ja da, nå har du sagt hei på deg og alt det der. Så det, ja, men Grotas, hører ikke hva jeg sier til deg. Nå har vi jo skjønt det nå. Ja, men Grotas, nå må du... Ja, men postmannen har vært... Du, nå tar du deg sammen. Ja, for hvis ikke du holder opp nå, Grotas, så får du ikke vette hva som står på det kortet ditt, da, skjønner du. Ja, du har fått kort. Nå skal vi se her, Grotas. Ja. Oi. Her var det mange skrivefeil. Ja, men det gjør ikke noe, det grynet. Du er jo så flink til å lese, du, så det går bra. Skal vi se. Ja. Kjære Grotas. Ja. Kom på traktor Seft. Seft? Traktor Seft? Traktorfest skal det være. Ja. Hos oss. Ja. Det i Hågerisvingen 6 i Knuslia. Ja. Kom allene. Allene? Allene? Kom allene i... Kom alene! Oh, ja, selvfølgelig. Alene. Men dere, det står ikke hvem det fra. Hørte dere det? Grotas, han vet hvem det fra han. Ja, hvem det fra da? Ja, hvem det som kan finne på å skrive sånn da? Svenske kongen. Nei, gamle far da. Nei, altså det noen som bor i Hågrisvingen 6, ja. I Knuselia, ja. Og så vil de det at Grotas skal komme dit helt alene. Ja. Alene. Det jo de der... Skrapandrene, ja. Bare ta oss og kast det kortet, Grine. Hubert og Hieronymus. Akkurat. Ja, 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 ja. De vil det at Grotas skal komme ned til Hågrisvingen helt alene. Ja. Alene, sånn at de kan knuse noe selv, ikke sant? Du, nå har det kommet fluer oppi her også, altså. Fluer? Da det en jobb for flueskremsene. Nei, da, det det ikke. Det der en jobb for deg, det, Goggen. Du, nå tar du og kjører bort det der møkkalasset. Altså, du skulle jo ha gjort det allerede i foregårs. Foregårs? Var ikke dagen før det, da? Mm. Nei, jeg bare tullet med deg, gamle far. Jeg skal ta oss og kjøre det bort. Jeg skal bare ta oss og kjøre bort den motorsykkelen først. Skal bare. Akkurat som da han var liten gutt, skjønner du, Grine. Nå, er du klar, Alta Grotas? Dere, vi bare stikker ned på jordet for å se hvor stor
solsikkene våre har blitt. Får ikke håpe det at de har blitt alt for store da, Gryne. I tilfelle at du skal lukte på dem. Du, Gryne, kan ikke du ta med noen grønnsaker tilbake? Så begynner jeg å forberede suppa, jeg. Ok. Nei, da ta det helt med ro, du. Jeg skal jo ikke lage suppe på deg, da, snusken.